Pyramid Plastics er et merke vi fører. Det er både en blanding av forskjellige merker, men de har også egenproduserte deler. Sånn som bellypannen her. De lager seat cowler, mye forskjellig utstyr. De matcher farger, de lager mye forskjellig som passer mot de syklene her. De har et hvitt spekter med sykler de lager deler til. Veldig mye som kan konkurrere med originaldeler. Foran så har de satt på en flyscreen. Den er det Pyramid selv som har produsert. Samme med handguardsa. De har også satt på en setecowl, eller en solosete som det også heter. Bellypan under, som er matcha i samme farge som sykkelen. De har en forlenger på forskjermen for å hindre sprut opp på radiatoren og grenrør. Under her så har vi et eget deksel eller beskyttelse på hornet. De har også flere elementer for å hindre sprut ved regnvær. Da har du en rear hugger der, også en under foran ved bakdemperen. For å hindre også sprut fremover på bein. På MT-team så har de laget en flyscreen som matcher fargene på sykkelen. Dette går da i samme design som resten. De har også laget en sideplate for å sette mer beskyttelse rundt motoren. Og dekke inn da. Den også er jo da fargematcha med resten av sykkelen. De har laget netting eller grill foran lyktene og en liten vinglet da, under for litt mer design på preg på sykkelen. De har også produsert en bellypan. Der ser du fargene går igjen under helt ned, så du får en fullført stil på sykkelen. Samme er med seatcowlen. Den er også i samme fargene.